Ja, hallo alle sammen. Hører dere meg? Jeg er ikke vant til å ha på sånt utstyr når jeg snakker. Så det får jeg se hvordan det går. Mitt navn er Geir Hem, og jeg skal være ordstyrer på møtet i dag. Jeg var ordstyrer på et møte i oktober da Jan Myrdal pratet om sitt forhold og sin historikk rundt NATO. Da hadde jeg på meg jakke. I dag så har jeg ikke pyntet meg, for jeg ser ingen grunn til å feire bursdagsselskap med pynt og prakt. Møtet er arrangert av organisasjonen Stopp NATO og avsluttes klokka 9. Jeg gjør oppmerksom på at det blir tatt opp video og lyd fra møtet. Som titlen til møtet viser, så er møtet delt i to. Først vil forfatter fra Finnmark, Bård Wormdal, fortelle om sine funn, som han kaller det, rundt militær opprustning i nordområdene. Etter korte spørsmål og en veldig kort pause blir det innledninger og debatt om NATO. Media er full av gratulasjonshilsener. På dette møtet så løfter vi ikke champagneglassene, i stedet er det et ønske fra arrangøren Stopp NATO at det innledes et langt gravøl. Etter gammel tradisjon holdes gravøl 7 dager etter at dødsfallet er funnet sted. Vi legger opp til en åpen debatt om NATO og spør om det er mulig å få større gjennomslag for NATO-motstanden for å kunne framskynde et gravøl. Med dette tema kommer vi tilbake til, først om militære aktiviteter i nordområdene. Bård Wormdal har utgitt 2 bøker, Satellittkrigen og Spionbasen. Han har holdt foredrag om tema, blant annet i USA, Russland, India, Frankrike og Sverige. Han er også journalist i NRK og har bodd mesteparten av sitt voksne liv i Vadsø. Han har i lang tid undersøkt og reist spørsmål om hva de hemmelige tjenestene i Øst-Finnmark egentlig sysler med. Han har også stilt spørsmål om internasjonal krigsbruk av verdensrommet og hvordan Norge er involvert. Jeg overlater resten av historiefortellingen til deg, Bård, og velkommen. Bare et PS, etter din presentasjon legges det opp til korte kommentarer og spørsmål, men opps, debatten tar vi i del 2. Vær så god. Takk for invitasjon. Hyggelig å være her. Jeg er imponert at det er såpass mye folk som tar en kveldstund og setter av til her når det er så godt vårvær. Om meg selv, jeg er her for deres del. Jeg skal da prøve å gjøre dere interessert i det jeg brenner for i en 40 minutters tid. Det var sagt et par ord om meg i innledningen. Jeg er utdannet på journalistskolen her i Oslo. Jeg jobbet i VG og jobbet i Dagbladet. Og så skulle jeg til Finnmark, tenkte jeg skulle være her et par år, og så har jeg blitt der i 30 år, sånn kan det gå. Og en av grunnene til at jeg har blitt værende i Øst-Finnmark, det er at jeg opplever at jeg jobber med ting som er veldig lite dekket av andre journalister, og dermed er det interessant å oppleve som viktig det jeg driver på med. Ok, atomopprustning i nordområdet Norge skal jeg snakke om. Først et lite apropos i forhold til dagens situasjon, sant? Mange har fått med seg det som skjedde i forrige uke, der det var den største flåten av B-52 som la ut på tokt i Europa og i Asia, og sist mandag så var et av de flyene der i Barentshavet. Som det er riktig sagt, det var jo ikke dette som en reaksjon på noe, det var som en tydelig som en markering å fortelle om den nye tida vi er inne i. Det her var den største maktdemonstrasjonen med B-52-bombefly siden den kalde krigen. Men jeg starter liksom med det store bildet her nå. Mange er jo kanskje kjent med det, men jeg synes likevel det er greit å dra et par ord om det. Dette er den eneste nasjonale sikkerhetsdokumentet som Trump-administrasjonen har produsert. Det kom ut i desember 2017. Som da forskere mener at det er det som er det rådende som sånn får til amerikansk politikk i dag. Og det er 3 hovedpoeng jeg vil dra fram fra den doktrinen der. Det ene er at amerikansk sikkerhet er trua fra både Russland og fra Kina.
verden, spesielt de to supermaktene her, de ruster opp etter amerikansk synspunkt, og USA må svare på den utfordringen som de ser det. Altså det er en maktkamp, langsiktig maktkamp som nå er startet mellom supermaktene som vi hadde under den kalde krigen igjen. Og det ble noe sagt eksplisitt i amerikanske dokumenter. Og hva har det da egentlig med Norge å gjøre, det som da skjer her? Jo, det har jo med vår beliggenhet, og det er ting som jeg har vært veldig opptatt av, som du hører veldig lite om i norsk offentlig debatt. Det er jo den strategiske betydningen Norge har, fordi at vi ligger like ved den korteste veien mellom USA og Russland, Sovjetunionen. Og sånn har det vært helt siden 50-tallet, og der har militære planleggere vært fullstendig klare over. Enten snakk om å bruke en bombefly som skulle gå over Nordpolen på 50-tallet, og så hadde vi da på 60-tallet, du fikk rakettene som gikk begge veiene, og både begge landene frykta motparten at de da hadde en overkapasitet, eller som var overlegen på et militært teknologisk, og begynte å bruke da de områdene over Nordpolen, og da har det spillet gått. Et lite poeng som er også viktig der faktisk for til nordlige områdene er jo at isen er et vanvittig godt dekke da, for å beskytte ubåter, som har vært en sånn sikkerhet, den som måtte vært minst omtalt, men som har vært utrolig viktig i det spillet, stormaktsspillet, helt siden 60-tallet. Ok, og det der med da, de områdene her betydning har jo Russland vært fullstendig klar over. Det her er noe som Putin har sagt offentlig ikke så lang tid tilbake, og han er fullstendig klar over at amerikanske ubåter i Barentshavet kan utslette Moskva i løpet av 10 minutter. 10 minutter fra, altså, ja. Og tradisjonelt så har det da vært amerikanske ubåter, altså 1-2 amerikanske ubåter til enhver tid i det nordlige bassenget. Nå er antalletvis det tallet økt betraktelig de siste årene. Eksakte tall på det er vanskelig, men jeg kan komme tilbake til det. Og for at russisk synspunkt så har vi jo hørt noen ganger da, sant, at Putin svarer med militær oppbygging, og det gjelder også da for de her områdene her, og det står det her tatt fra en offisiell russisk doktrine fra 2017 som sier at altså man skal stoppe USAs og alliertes målsetning om overtak i nordområdene. Og det skjer, det her er ikke bare en doktrine, men det gjennomføres i praksis. Med stadig mer aktivitet, det er fra den eksisterende flåten, og overrasker amerikanerne at man kommer seg ubemerket gjennom Norskehavet, ut i Atlanterhavet og helt inn til kysten av USA. Det har skjedd flere ganger, det har også vært oppdaget en ubåt like ved Storbritannia, og det har fått alarmen til å gå i USA, og det der viser jo enda det strategiske betydningen til Norge. De går ut langs Norskehavet, og spørsmålet om hva kan oppdage dem på vei ut er et utrolig viktig spørsmål for USA og for Norge egentlig, som en støtte til USA. Og så fra russisk side så er det snakk om å bygge opp en ny flåte, en ny teknologi. En god del er omtalt i media. Mange husker den talen som Putin holdt for et halvandet år siden da han la fram ny teknologi. En av de tingene som er jo nytt er jo sånne cruise-raketter, sånne raketter som kan styres under farten, som Putin hevder kan gå rundt kloden og kan styres underveis med atomvåpen. Og så har vi det egentlig det mest fryktelige våpen per dags dato, etter min mening. Det er jo droner med atomreaktordrevne droner som kan bære atomvåpen. Det her er, som da er jo interkontinental, som kan da avfyres fra, eller som kan starte sin silas fra Kolahalvøya, og som kan ende opp da
like utenfor østkysten av USA, for eksempel. Og det gjennomført 11 tester av det våpenet der, og amerikanske etterretningskilder hevder at om 7 år så kan det settes inn i krigshandlinger. Og det her er et våpen som USA ikke har i dag. Det er bare andre ting som kanskje man ligger foran Russland, USA, men det her er det, på det her området er det bare Russland som den del teknologien har, bare Russland som har kommet så langt med i dag. Sett fra russisk synspunkt så er det her, altså våre områder, utrolig viktig forhold til en atomkrig som det er jo liksom ikke bare en teoretisk mulighet, men som brukes i tankegang knyttet til sikkerhetspolitikk. Det Russland er redd for først og fremst, det er jo at de ikke skal klare å slå tilbake et atomangrep etter at amerikanerne har slått det først. Og det handler om at i det angrepet som man ser for seg fra amerikansk side, at de kan slå ut de kapasitetene som man har på det viktigste altså området da, som Russland har, også på Kola. Der er sitt ubåtene som er det viktigste russiske styrken. Slår amerikanerne ut den kapasiteten, kan vi bruke hva ord du vil, så er på en måte, da er Russland slått ut. Så det som er russisk tankegang, det er jo da å sikre de styrkene, sikre de områdene der ubåtene er, og som det viktigste ubåtene er, og som er da på Kolaløya her. Og det her er et dokument som henter jeg fra norske regjeringer, som da forteller hvordan man, altså, sånn som man vet at Russland tenker i dag, blir det en spent internasjonal situasjon, så tar man Troms og Finnmark, altså besetter Troms og Finnmark, og så tar man også kontroll over hele det her området forhold til sjøaktivitet, for å hindre at det kan bli noen trusler mot ubåtene som legger utgangspunktet. Her er det som her er hjemmehavet da, for de russiske ubåtene. Igjen da forteller om den strategiske betydningen som Norge har. Og så fikk jeg en spørsmål om det for et foredrag for en uke siden. Ja, men de som bor i Namsos, de slipper dem unna krigen, dem da. Ja, jeg tror ikke vi skal tenke sånn, rett og slett. Vi snakker om en storkrig. Amerikansk side, så egentlig Norge har blant de landene som har presset på for å få mer amerikansk nærvær i våre områder, med rette eller urette. Og det her har på en måte blitt tatt til følge, altså amerikanerne har giret om da, forhold til sjømilitær makt i våre områder. Første besøk i fjor høst i norske farvann av et hangarskip. Det har ikke vært hangarskip da, i norske farvann på 25 år. Det var et eksempel på at amerikanerne er tilbake. Et annet eksempel som Bakke Jensen skryter av, at Second Fleet er gjenopprettet etter den kalde krigen. Det ble nedlagt da, for 20 år siden, fordi at det begynte å roe seg militært mellom øst og vest, men nå er gjenopprettet. Og amerikanske offisere sier offentlig at de skal seile nærmere, jeg gjentar det, nærmere Kolaløya enn de gjorde under den kalde krigen, for å kunne stenge russiske fartøy inne. Og apropos det jeg var snakket om tidligere. Det er to eksempler på mer amerikansk nærvær i våre områder. Viktig kanskje i forhold til det, det var jo en del del omtalt den flåtebesøket av det hangarskipet. Det er operert egentlig på egen hånd. Det var ikke en del av den der store NATO-øvelsen. Det var noe så sin sak. Men det som kanskje er mest spennende, det var at før det hangarskipet gikk nord og la seg utenfor Troms, så opererte det i Nordsjøen. Og hva gjorde det der? Jo, det er en del på anti-ubåt-krigføring. Og det er jo naturligvis for å kunne knytte til den ubåtfaren man ser for seg fra russisk side, som har vært inne på tidligere.
Et annet uttrykk da, for at det er måte, mer militær aktivitet og militær aktivitet i våre områder fra øst og vest, er at vi har flere ubåter som amerikanske ubåter som anløper norsk, altså de anløper nært Norge for å skifte mannskap og få forsyninger. Før morgenen så var det stort sett Haakonsvern i Bergen. Nå er det mer og mer bruk av områder i Troms. Og offisielle tall viser jo at det har vært mer enn en fordobling av de anløpene de siste årene. Det er jo et konkret uttrykk for at, måte, at ting endrer seg nå. Og for å på en måte møte behovet fra amerikansk side for havnekapasitet, altså de har jo drevet med skift av mannskap og sånt i Romsjø utenfor Tromsø, og det er jo ikke ideelt naturligvis sett for de ubåtene sin side, så nå blir det da anlagt en egen havnefasilitet i Tromsø for de amerikanske ubåtene. Og for å fortelle om sånne endringer her, så er det jo grunn til å legge merke til at Storbritannia for første gang var på Nordpolen med et av sine atomubåter i fjor vinter. Og vi ser nå at Storbritannia har en mye mer aktiv militær politikk overfor nordlige områder enn de har hatt tidligere, på forskjellige måter. Hva er så Norges rolle i det stormaktsspillet som jeg prøvde å skissere her nå? Hva er Norges rolle, og hva gjør Norge? Og da synes jeg, vi går igjen tilbake til det kartet der. Ok, hvis du ser hvor her ligger Norge. Det er en helt ypperlig plass mange typer ord. Det kan man snakke om situasjonsforståelse, etterretning, spionasje og så videre, altså få oversikt mot motparten. Sett fra amerikanerne sin side, som da har et anlegg her mot de viktigste russiske anleggene i årtida, evne til å følge med hva som skjer her, eventuelt et angreps, altså bruke dette området som angrepsbase for angrep mot Russland. Utrolig strategisk betydning i det spillet her. Og det jeg skal komme inn mest inn på nå, det er jo da forhold til etterretningsbiten. Og det er et bilde som jeg synes er interessant, altså godt da, forhold til å snakke om hvorfor etterretning er viktig. Se for dere, vi har en krig der det legger to gjenger på begge to sider en haug. Hvis de skal slåss mot hverandre, hva gjør man? Jo, man sender opp noen speidere oppe på haugen og ser. Og sånn er, så enkelt er det egentlig. Og naturligvis er det en kjempestor betydning for å utfalle av en sånn konflikt. Og det er derfor så at Erna Solberg fikk lov til å komme på besøk til Trump i fjor vinter. Og det er ikke bare når jeg sier, det er jo bekreftes da, av brevet som Trump-administrasjonen skrev til Erna Solberg i fjor sommer, da han ville kreve 2% av bruttonasjonalprodukt til forsvar. Fordi hva er det første han nevner da, når han skal skryte av Norge og bidrag? Jo, Norway is the eyes and ears of the northern flank of North Atlantic Treaty Organization. Det er det første han peker på for å fremme samarbeidet. Etterpå det så kommer det innsatsen rundt omkring i verden. Og når det snakker om innsatsen forhold til NATO, så vil jo naturligvis praksis fra amerikansk side være USA da. Og det her synes jeg er kjempespennende og veldig lite omtalt da, det etterretningssamarbeidet, for det her er ikke noe NATO-samarbeid. Det her er et samarbeid som Norge har med USA utenfor NATO-samarbeidet, som har eksistert formelt siden 1954. Altså det startet, praktiske samarbeidet startet i 1952, og så like etter NATO var etablert.
Jeg kunne snakket mye om akkurat det starten på greiene, men det skal jeg ikke gjøre. Men det, og det har jo gått egentlig hus forbi for offentligheten egentlig til dags dato. Jeg snakker om det, men det blir aldri løftet fram som en stor greie. Og det er, grunnen til det er jo at det er veldig lite informasjon, konkret informasjon å få om det. Her er et av de få eksemplene på skikkelig informasjon om det her veldig vesentlige biten av norsk sikkerhetspolitikk. Det er et dokument som Edward Snowden lekka med et referat fra 2013 mellom norske etterretningstjenesten Interrelation in Norway og NSA, der man konkret forteller om utviklingen av det her samarbeidet fra 1954 med de forskjellige stasjonene i Nord-Norge som ble bygd ut. Og så finnes det noen andre sånne Snowden-dokumenter som gir sånn 100% god informasjon om hva det egentlig handler om. Men utover det så er det veldig lite informasjon. Og det er egentlig det som jeg synes det er, at det samarbeidet og hva det handler om og hva det betyr og hvordan det utvikler seg, det synes jeg er utrolig viktig å få fram mer informasjon om. Og jeg prøver så godt jeg kan. Offisielt så har da, hva vi da snakker om nå, sånn etterretningstjenesten i Norge og stasjoner og sånt, hva vi da snakker om. Her er et kart som Forsvarets Forum hadde om den virksomheten i Norge. Var hovedkvarteret på Lutvann. Her sitter Morten Haga Lunde, sjef. Og så sier de helt åpent at tjenesten er dimensjonert for å til etterretning mot Russland. Og da er det ganske logisk at det mesteparten ligger i Øst-Finnmark. Sør-Varanger, Vadsø, Vardø. Vi har etterretningsfartøy Marjata som ligger ute i havet. Vi har ubåter. Vi har Andøya med fly og med kabler ute i havet. Og vi har Fauske. Men så også, det er jo det med at etterretning er jo så mange ting. Det vi hører om, det er jo akkurat sånne historier som det her. Og det er jo en bit av den virkeligheten. Men det er ikke det viktigste i dag forhold til etterretning, som er egentlig veldig mangefasettert. Det handler blant annet om det her. Dippedutta som du får plassert i datamaskiner for å kunne tappe russiske datanettverk. Du har også, du plasserer en dippedutt som kan kommunisere med en radiomottager et stykke unna, så kan du da tappe data fra russiske datamaskiner som ikke engang er koblet til internett. Det gjør Norge i dag sammen med USA. Og vi har avlyttet russiske satellitter siden 60-tallet. Her er en stasjon ved Bodø som USA ønsket å bli etablert, og som Norge har hatt veldig liten selvstendig glede av. Lundkommisjonen sier at den rapporten de laget i 1996, da sier de at den stasjonen gir begrenset, at er begrenset nytte for Norge. Og da vil jeg gjerne understreke at etterretning for Norge har også en verdi. Det er spørsmålet om det kan være noen kryssende interesse her. Apropos da tapping av satellittdata, så ble det jo offentlig kjent at ved Hønefoss så er det en stor stasjon som er bygd opp de siste årene, som det ligger en god artikkel på nettet som ikke jeg har hatt noe med å gjort. Og bråket ble jo i fjor vinter at de kan jo ta ned data om norske statsborgere. Altså hvis du går på Facebook i dag, så kan man, det er ikke bare en teoretisk mulighet, det er praktisk mulig, og det kan også skje at de dataene kan havne på Lutvann via at den stasjonen tapper kommersielle satellitter som datakommunikasjon går. Det har jo en stor diskusjon nå, naturligvis i forhold til den nye e-loven om akkurat det der.
Etterretning handler også om sjømilitær kapasitet av forskjellige sorter. Granhagen, avgått E-sjef, sa at dette er det mest avanserte etterretningsfartøy i verden, og jeg tviler ikke på at det er tilfelle. Det er utstyrt i USA, har en prislapp på, offisiell prislapp på 1,7 milliarder, forrige hadde en offisiell prislapp på 300 millioner. En komplett etterretningsplattform med sensorer forhold til å, og det betyr lange, lange kabler etter seg som detekterer ubåter av enorme store områder. Det har radaranlegg forhold til å hente informasjon, og den tapper også all type for kommunikasjon mellom steder. Men vi har jo hatt sånne fartøy i Norge sammen med amerikanerne siden 50-tallet. Men også veldig mye og fortsatt utrolig hemmeligholdt om den virksomheten da. Det som er nytt nå er at vi har to sånne fartøyer. Vi har bare hatt ett, nå har vi to. Men akkurat om det sier så veldig mye om kapasiteten, skal ikke jeg si noe om, men det som i hvert fall er helt klart at det fartøyet der er noe helt annet enn det som ble bygd det forrige fartøyet. Klarer dere å henge med? Det handler også om fly forhold til etterretning. Norske Orion-flyene, det har vært et par generasjoner av de fleste, der har amerikanerne betalt det meste med begrunnelsen av at de vil få data om russiske ubåter. De nye flyene som nå Norge får om noen par år, så betaler Norge mesteparten. Og det synes jeg er jo bra, sånn at vi har på en måte da har vi jo større sjanse til å ha nasjonal styring på det flyene. Men USA tar også betaler en del av regningen for det. Og faktisk så sa også Hårek Elvenes, faktisk offentlig her som sitter i Stortingskomiteen for forsvar, at det var amerikanerne som egentlig amerikanske påtrykk som gjorde at vi valgte å kjøpe de flyene når vi nå gjorde det. Det overrasket egentlig at vi gjorde det innkjøpet. Altså mange ble overrasket over det. Hårek Elvenes sa i en offentlig debatt her for noen uker siden at det var amerikansk ønske som var den direkte årsaken. Og så er jeg som vært inne på at etterretning er jo så mangt, og det kan brukes defensivt for å se om noen som kommer over haugen mot deg, men det kan jo også brukes for et angrep over haugen. Sånn har det vært egentlig fra det første etterretningssamarbeidet med USA begynnelsen 50-tallet fram til dag. Og teknologien har jo da endret seg, men formålet er, altså, er både defensivt og offensivt, har vært hele tiden. Her er et eksempel med bruk av morse da, den første tiden som er viktig, men som nå er naturligvis helt avleggs. Etterretning kan være så mangt, og mye av det er jo ikke kjent i dag, jeg blir jo delvis kritisert fordi at hvorfor skal vi nå fortelle om det her? Og skade ikke norske interesser. Jeg må på en måte passe meg for det. Men jeg tror jeg, altså, utifra forskjellige tilbakemeldinger jeg har gjort, så føler ikke jeg er nærheten av det her enda. Dette er et anlegg som ser ut som et bolighus, et sted på Finnmarkskysten. Det er ikke et bolighus, det er en etterretningssentral for kabler ute i Barentshavet. Det tok over etter et veldig, ganske kjent anlegg som har vært omtalt på forsiden i Dagbladet, sånn, i Gamvik, som ble nedlagt for noen år siden. Da ble det flyttet dit. Det ser ut som et bolighus. Her er det som er et bygg som nå ligger i fjæra nye for det huset. Det skal se ut som et naust, men det er ikke et naust. Det er kablene som går under der. Men det er en spesiell plass og et spesielt anlegg som har opptatt meg mest de 20 årene jeg jobbet med tingene her. Og det er etterretningsanleggene i Vardø. Og hvorfor har det opptatt meg mest? Først og fremst fordi at når det anlegget som er på toppen her kom inn i 1999, så var det ganske mye offentlighet om den via internett og forskere og
det var mye offentlighet, fordi at, og fordi at det var spørsmål om det her var brudd, det at amerikanerne plasserte den ut der, om det var brudd på ABM-avtalen, som var et av de viktige samarbeidsavtalene om atomvåpen mellom USA og Russland. Så da kom det jo reporterer fra hele verden og laget stoff med den karen her. Og det var sånn egentlig jeg da kom borti det der. 28 kilometer fra Russland. Da var det utrolig nært den største militære kapasiteten som Russland har. Ideell beliggenhet for etterretning. Og det er jo ganske fascinerende at det var anlegg her allerede på 50-tallet som var et etterretningssamarbeid med USA. Og det tok over 20 år før det var kjent overhodet i offentligheten at det var et sånt etterretningsanlegg. Det var jo kjent at det var etterretningsvirksomhet i Norge overhodet de første 20 årene. Fra begynnelsen av 50-tallet fram til 76 var det første gang man var offentlig kjent at vi hadde denne etterretningstjenesten i Norge. Og da hadde den 1000 ansatte. Og det er om lag det samme antallet i dag. Vi kunne tenke, ja. Vardø ligger veldig sentralt til, sier jeg, forhold til Russland på forskjellige måter. En ting er at du har Nordflåten som ligger her, men du har også en veldig god beliggenhet for å følge testet av raketter som Russland driver på med over hele landet sitt. Og det som er utrolig viktig, blir litt teknisk, men det er at når du følger de testene her, så kan du kjenne igjen hva som er reelle raketter hvis de skyter over Nordpolen. Så etterretningsbiten forhold til å finne ut egentlig hva som er reelle raketter hvis de går og skyter over Nordpolen, er utrolig viktig. Det mener jeg er en helt åpenbar funksjon til radaren i Vardø også. Og det betyr at USA og Norge kan da på en måte sette det russiske atomarsenalet ut av spill, fordi at ok, hvis Russland prøver seg med å komme her, så kan de da skyte ned de rakettene som er på vei til USA. Ok, og da har ikke Russland og sånn, du svekker for betydelig da deres atomarsenal. Og det er jo det som er det store problematiske sett fra russisk side. Skjønte dere det? Så var det en offentlig diskusjon da på begynnelsen 2000-tallet med flere forsvarsministre som sa at det var ikke noe sammenheng mellom rakettskjold og Vardø-radaren. Men så intervjuet han karen der som var statssekretær i Pentagon fra 1994 til 2001, og han sa at jo, klart det, den radaren der, den er viktig både for et angrep fra Russland og faktisk gå fra Kina over Nordpolen. Og jeg stoler mer på han karen der enn på en forsvarsminister som har satt i et par år i Norge. Han var sjef for testing og utvikling av nye våpen i Pentagon i masse år, og har bakgrunn fra Pentagon og ja, en av de mest sentrale forsvarspolitikerne i USA. Og det betyr jo da at sant, når da USA utvelger nye atomvåpen, så er det et stort problem da knyttet til at de egentlig ikke vil fungere, rett og slett fordi at de vil bli skutt ned fra Vardø skyter de jo ikke ned, men Vardø kan da få en oversikt hvordan de går, og så kan da amerikanerne skyte ned fra anlegg i Alaska først og fremst. Og sånn at anlegget i Vardø nå, det bygges ut kraftig. Dette med underetasjer, så er understellet til den nye radaren et av de høyeste bygg i Finnmark. Det er et prosjekt som jeg vil anslå til å koste ca. 10 milliarder kroner. Det sier amerikanske eksperter, det er det som den summen ligger på for sånne radaranlegg. 10 milliarder kroner. Hva slags type radar det er veldig vanskelig å vite. Det er mye mindre informasjon offentlig tilgjengelig nå enn det var når det kom den forrige.
Men jeg vet at den skal erstatte en radar som har stått nede i bakken her før, og som er en såkalt fasestyrt radar. Det betyr at den dekker et vanvittig svært område, og det betyr at de toene der kan arbeide sammen. Den som kom i 2000, og så den nye. Så det betyr nok at det blir en utrolig modernisering av hele kapasiteten, og utrolig, altså et generasjonsskifte igjen da, i forhold til teknisk kapasitet i det anlegget. Og en av dem som måtte, han er fyren der, han har også jobbet i Pentagon og er en professor ved Massachusetts Institute of Technology og er et av fremste ekspertene på radarteknologi. Og han sier i intervjuet at omringingen av Russland som ny radar en del av vil føre til konfrontasjon USA-Russland. Ok, det er en politisk analyse som man kan være enig eller ikke enig i, men jeg etterlyser i hvert fall en politisk debatt knyttet til det i Norge. Den eksisterer ikke, bortsett fra å få utspill fra SV. Og når jeg laget en sak om den nye radaren, og den kom der, etter at jeg fanget opp at Haga Lunde sa det i en setning i Oslo Militære Samfunn, så visste ingen av stortingspolitikerne fra Finnmark om det, at det skulle bygges ny radar. Og det er en ting som la grunn til å merke til, at en av dem som sitter av de Finnmarksrepresentantene, han var da stortingsrepresentant da, Kåre Simensen, han satt i forsvars- og utenrikskomiteen. De får en del informasjon som er gradert av naturlige årsaker. Men han sa klart og tydelig, nei, det her ble jeg orientert var det NRK som orienterte om. Det må bety at Stortinget er da ikke orientert om en sånn storutbygging, som naturligvis det kan kanskje være rett å gjøre det, for at vi skal ha en god allianse til USA, men det må diskuteres etter min mening når Russland er eneste reelle sikkerhetspolitiske utfordringer for Norge. Og vi ser jo da at det anlegget i Vardø, det tirrer russeren. To ganger de siste to årene så har det vært simulert angrep på det anlegget. Her er fra en plansje som Morten Haga Lunde, E-sjefen, la frem i Oslo Militære Samfunn 2017. Det gjentok seg cirka samme tidspunktet året etterpå. Simulert mot angrep og brytet av like før. Og Haga Lunde sa at de la seg da i posisjon for å kunne avfyre raketter. Interessant er jo også at det ble også simulert angrep på anlegg ved Bodø som E-tjenesten har, altså det er visst. Og det viktigste anlegget der er jo det på Fauske. Uten at det har vært så mye debatt om det. Og så blir det litt sprang her for et tema, men jeg tar det med likevel. Det her handler egentlig ikke bare om geografiske beliggenheten mellom USA og Russland, men det handler om våpenteknologisk utvikling. Nordområdene er på en måte utrolig dårlig infrastrukturmessig sett, og det er et problem for det militære. Og her er to planlagte norske satellitter som skal gå rundt kloden og som til enhver tid skal gi bredbåndsdekning til det området nord for Polarsirkelen. Det ble lagt frem i Stortinget som en ren næringssak i begynnelsen av juni i år. Det ble nevnt én bisetning at det kunne brukes til allierte. På det tidspunktet så var det overgått over to år siden at det ble satt av penger i amerikanske budsjetter til et militært samarbeid med Norge om bruk av de satellitene. Det førte oppstandelse når jeg laget en historie to dager etterpå på stortingsbehandlingen, så det ble en ny runde i Stortinget uke etterpå, uten at det måtte førte til noe som helst. Så har det vært fem spørsmål da i Stortinget etterpå det, fra Rødt og fra SV, knyttet til militære betydninger av de satellittene. Og det kan jo hende at det blir en sak for kontrollkomiteen. Her er han som er sjef for behandling av Stortinget. Han var altså en leder for næringskomiteen. Han sa rett ut til meg, han visste ikke noe om det, at det her satellittene skulle brukes
militært samarbeid med USA. Og det, når jeg sier skal brukes, så er det altså fire system på de satellittene, og planen er at alle de fire systemene skal brukes av amerikanerne. Det er forskjellige typer system. Et av systemene er bare for amerikanerne, og det systemet er det første gang at Pentagon plasserer ut sånt utstyr på utenlandske sensorer, ja, utenlandske satellitter. Og en av grunnene til at de gjør det er for å spre risiko. Og det satellittsystemet skal jo da kunne gi kommunikasjon til atomubåter i nordlige farvann og etter at en krig har brutt ut. Og da er det jo interessant å sette det litt historisk perspektiv forhold til norsk atomvåpenpolitikk, der vi vet at Gerhardsen var opptatt av å balansere både altså avskrekking og beroligelse. Han prøvde jo å balansere det, og det har jo liksom logget der en god del år frem mot vår tid. Men her, selv om jeg legger frem opplysninger om at det her satellittsystemet skal brukes for amerikanske ubåter, så skjer det ingenting i Stortinget. Jeg har i hvert fall ikke gjort det per dags dato, og jeg tviler på at det gjør det videre. Ja, han var imot i Stortinget, men han sammenlignet faktisk det med det satellittkjøpet. Det var som å kjøpe mobiltelefoner, sånn. Og så så det er altså det har snakket om det britiske militæret skal bruke det satellittsystemet, og det er interessant egentlig for en ny type krigføring, altså den militære krigføring endrer seg akkurat sånn som vår sivile samfunn endrer seg forhold til teknologi rasende fort. Og det som er et viktige tema nå, det er jo en såkalt nettverkskrigføring, at alt henger sammen, at du kan kommunisere med alt, og at du kan bruke ubemannede farkoster. Du kan ikke, altså før du får satellittene, kan du ikke bruke droner i nordlige områder, fordi de er avhengige av bredbånd. De satellittene vil kunne da bidra sånn at du får at de flyene kan bruke Global Hawk, som i dag er stasjonert i Italia, de kan gå til nordlige områder. Og dermed så får du en militarisering da av de nordlige områdene. Jeg sier ikke at ikke russerne gjør noen tilsvarende, det gjør de. Men i alle fall etterlyser en offentlig diskusjon om det. Og det våpenteknologiske utviklingen er jo interessant i forhold til nye jagerflyene vi får. Teknisk sett så kan de også brukes til rakettskjold, sånn som var temaet forhold til Vardøradaren, faktisk forhold til å skyte ned raketter på vei over Nordpolen. Teknisk sett, USA snakker om det knyttet til Nordkorea, brukt i flyene. Den diskusjonen har heller ikke vært oppe særlig grad i Norge. Karsten Friis på NUPIS sier at det er problemstillinger som må ta alvorlig, men utover det så har ikke vært så mye om det heller. Og det viser jo på en måte at vi henger veldig ofte etter liksom altså offentlig debatt henger mye etter. Vi har en del runder knyttet til å få amerikanske soldater på Værnes og i Indre Troms, det er lett forståelig, men mye av det andre som kanskje er veldig så viktig, det går ganske mye hus forbi. Derfor synes jeg det er bra at det er mye folk her i dag. Ok, jeg skal begynne å avrunde her. Opptrapping på begge sider og økt politisk spenning har jeg prøvd å vise at det er. Og at Norge er en liten brikke i et stormaktsspill, har jeg prøvd å vise at det er. Og så skal jeg prøve å avrunde med å si, ok, etterlys egentlig litt der norsk balanse i forhold til avskrekking, beroligelse, som har vært en bit her da, i norsk etterkrigshistorie. Og legg merke til at altså, en tidligere rådgiver i forsvarsspørsmål for Høyre i Stortinget, en som i dag er sjefsforsker på FFI, Bjørn Olav Knudsen, han er kritisk til at man måtte samarbeide med NATO om å slippe hangarskip nær Kola, og etterlyse og der selvpålagte restriksjoner og funksjon, altså at de blir tatt mer på alvor. Så spør jeg noe, ja, men er det noen reell mulighet at vi kan gjøre det i forhold til at vi er så avhengige av USA og sånt? Og da svarer han, vi klarte under den kalde krigen, hvorfor skal ikke vi klare det nå?
Og med de ordene avslutter jeg. Så tar vi en, noen få spørsmål, så tar du avrunde. Ja, det var det jeg skulle si, at det er 10 minutter til korte spørsmål før vi tar en 7-8 minutter pause. Så det er ikke noe lagt opp til noen debatt, men det er lagt opp til sånn konkrete spørsmål om facts, for å si det på den måten. Da har vi en sånn mikrofon. Som jeg har skjønt virker når du begynner å snakke. Vi får håpe det. Gjør du det? Ja. Jeg er Jan Steinholt, heter jeg. Takk for interessant foredrag. Du tok jo opp mange prinsipielle, viktige spørsmål. Altså alt fra, vi sitter jo igjen med spørsmål, hvem finansierer egentlig dette her? Hva kan vi lese av våre egne budsjetter? Hva er amerikanske budsjetter, for eksempel? Men du har jo tidligere også skrevet om Svalbard, og til dels Antarktis, og betydning av, som vi vet, skal være demilitariserte områder, offisielt. Men der har det vel også vært en litt tvil om de norske satellittenes, de norske radarstasjonenes rolle, også i militær sammenheng, når det gjelder Svalbard. Ja, det er fint om du kunne si to ord. Jeg skal prøve å si veldig kort, da. Jeg mener jo at Norge bryter både Svalbardtraktaten og Antarktistraktaten. Fordi at altså Svalbard, der er det en av de største nedlastingsstasjonene for satellitter i verden. Og det er jo på en måte bra det, at vi har på en måte fått en virksomhet på Svalbard. Men altså, det står i Svalbardtraktaten paragraf 9 at den skal ikke brukes til krigslignende formål. Og det gjør det. Altså, det er i alle fall 4 satellittsystem som selger data til NSA, National Security Agency. Et eksempel, og i første boka mi så viser jeg jo til at det er en rekke land, rekke konflikter som får data fra Svalbard. Konflikten mellom Sør-Korea og Nord-Korea, mellom India, Pakistan og så videre og så videre. Så der er igjen, altså, går så, og det problematikken er fortsatt aktuell. Jeg har ikke jobbet så mye med det siste tida, men den er der. Senest i går så var Kongsberg Satellitservice, de åpnet en ny stasjon i Punta Arenas i helt sør i Chile, der dronningen var, og kongen var og sånt. Men altså, det er aldri det poenget der med hva det egentlig handler om. Det blir lite omtalt. Og Antarktis, så er det egentlig enda verre enn Svalbard, fordi at Antarktis-traktaten sier at det kontinentet skal solemnly be used for peaceful purposes. Det var en formulering som skulle sikre at enhver form for militær virksomhet, som strengere egentlig enn Svalbardtraktaten. Og grunnen var jo at denne traktaten kom jo i stand under den kalde krigen, takket være et godt forskersamarbeid mellom øst og vest, og dermed så klarte man å få til Antarktis-traktaten. Derfor er det så viktig, det er en veldig streng på de formuleringene. Men det er jo det som er igjen, da. Jeg har jo reist rundt da, og snakket om det her i USA og flere ganger rundt om i hele verden. Men det å få reist, og det, litt av poenget var å prøve å lage et press på et eller annet plass, men det er ikke enkelt. Da var det et spørsmål her. Ja, det er Finnbjørn Arlund, et personlig spørsmål hvis du vil svare på det. Hvordan blir du møtt i Norge, spesielt i Norge, ved å gå ut med sånn informasjon? Kan du si litt om hvordan det er? Vi har jo opp gjennom tida opplevd forskjellige varianter av reaksjoner på det, men får gjerne høre litt personlig hvis du vil litt til det. Ja. Nei, altså, jeg tenker at vi skal være stolt av at norske samfunnet har utviklet seg positivt på det området der i de siste 20-30 årene. Sant? Hadde jeg stått her og sagt det for 30 år siden, så hadde jeg blitt buret inn. Sant? Ivar Johansen var en av personene som var, han var jo den, han, som er byrådspolitiker her, han var jo den som klarte å få fram at det var en E-tjeneste i Norge. Han og Gleditsch. Det var takket være dem, og dem måtte jo ta store personlige belastninger med det. Jeg har hatt noen greier jeg også, men jeg synes at vi skal være stolte av at vi har blitt mye åpnere. Også vi har vært flinkere til å ta vare på ytringsfriheten på de tingene her de siste årene.
det snudde seg jo egentlig med listesaken, der det var gikk langt opp i systemet, som heter at hvis du setter sammen åpne kilder i Norge, så kan du ikke bli dømt for det. Så den var skjeldsettende. Så det skiftet kom egentlig på begynnelsen av 80-tallet. Men så finnes det en del, naturligvis fortsatt en del krefter ute og går, og som jeg også kjenner på. Men jeg føler at jeg kan gjøre jobben min i dag, og det er det viktigste. Både i NRK og utenfor NRK. Da må vi ta en pause, for det er sikkert mange som ønsker å si noe etter hvert her, og det er jo meningen at vi skal gjøre i del 2, hvor vi skal ha en mer åpen debatt og dialog oss imellom. Jeg vil igjen si takk til deg, Bård. Her er påskehjerter som gave fra oss. Du har med deg noen bøker som folk kan få tak i via å snakke med deg i den lille pausen som er. Og så må jeg si at regjeringen gir milliardbeløp til Forsvaret, men kutter ned og gir smuler til fredsarbeidet. Organisasjonen Stopp NATO er ikke rik. Dette møtet koster. Vi ønsket ikke å ta inngangspenger, men har en innsamlingsbøsse stående rett utenfor den døra, og der står også opplyst VIP-nummeret 56115 Stopp NATO. Dette er en vennlig oppfordring i forbindelse med det. Det er også mulighet til å skrive sitt navn og e-post utenfor der for å få kontakt med Stopp NATO. Vi begynner igjen litt over, bare ett eller to minutter over klokken åtte.